Jakob Ingebrigtsen er tidenes største EM-løper etter sitt suverene gull på 1500 meter. Bøndene får produsere så mye melk de vil ut året, takket blant annet være trenden med cottage cheese. Og USA holder renten i ro, da blir det neppe norsk rentekutt i år, mener økonom. God kveld og vel møtt til Kveldsnytt. Og vi starter med Jakob Ingebrigtsen, som altså skrev EM-historie med sin seier på 1500 meter i kveld. Han er nå den løperen som gjennom tidene har tatt. Der setter vi strekk. Takk for i kveld.